Andrea Emilie Frednes har hatt et spesielt og et utfordrende 2021. Derfor ble det også sterke følelser i sving da hennes egen Star Act seiret på Klosterskogen for drøye to uker siden. Jeg skjønte ingenting, tror jeg. Det der med å kunne stå og si at jeg gjør all jobben selv på et totalt bein, og så løser det seg på den måten. Da kjente jeg at jeg gjør noe riktig. Andrea jobber med fjellsikring og har mål om å komme tilbake på jobb så fort det lar seg gjøre. Men i januar i år var ulykken ute. Jeg dro jo på jobb den mandagen, da, og vi holdt på å klargjøre til et nytt oppdrag og litt sånne ting, og holdt på å rigge oss til. Plasserer meg mellom to jernbjelker og står med ryggen til den ene, og så smeller det da. Da fikk jeg en jernbjelke over beinet. Mens hun satt fastklemt, tok det tid før alvoret gikk opp for henne. Men det ble raskt på det rene at den ene foten ikke kunne reddes. Når ambulansen og sånn kommer til sted og skal løfte meg på båre, så skjønte jeg at her er det et eller annet som skjer. Så sier jeg til han ambulansekaren som sitter ved siden av meg at bare ikke må amputere. Og så kommer de inn og får den beskjeden da, om at du må amputere. De kan ikke redde foten din. Og da tenkte jeg bare, så lenge jeg beholder det kneleddet, så skal jeg klare dette her. Og veien tilbake er delt med mange. 28-åringen har en egen konto på den sosiale plattformen TikTok, der hun har over 18 000 følgere. Det ble som en liten dagbok da, i starten. Ha noe å se tilbake på, se hva jeg har vært igjennom, hva jeg har gjort, hvordan jeg gjorde ting og så videre. Jeg hadde aldri noe mål om å få masse følgere og at dette her skulle gå helt bananas i sosiale medier. Så jeg fortsatte jo med det fordi at kanskje jeg kan hjelpe noen der ute som står i samme posisjon som meg. Om det er om de er amputerte eller om det er noe annet. Kanskje jeg kan være motivasjonsdrift for andre da. På at det finnes muligheter og det finnes løsninger på ting du drømmer om da å gjøre. En spleis igangsatt av gode venner sørget for at både hestene og hundene kunne bli godt ivaretatt mens Andrea var satt på sidelinjen. Gina Mathisen, en galopptrener i Andebu, og så Helge Skjoldal, de satte i gang en spleis dagen etter ulykken. Som hjalp meg til å kunne betale for utgiftene som ville komme i forhold til hesteholdet og hundeholdet, fordi det er jo dyrt å ha hunder på kennel og hest på proftrenerstall. 100 000 er mye penger, men det er plutselig ikke så mye penger når du skal betale for så mye. Men da når Starlight begynte å vinne fra april, og har dratt inn da 110 000 for meg, så begynner vi å snakke at han har betalt for resten av stalloppholdet fra mai til nå. Han har gjort muligheten for meg til å holde på med det jeg liker å holde på med, og ikke miste det. Star Act sto en stund hos travtrener Lars Magne Søvik, men er nå på stallen til Martine Wessel. Begge steder har de lagt godt til rette for at Andrea skal kunne fungere i stallen. Det var så viktig for psyken min. Det å ha noe å kunne gå til, det miljøet. Ha noen som møter deg med et smil og si, selvfølgelig kan du det. Selvfølgelig skal vi hjelpe deg med det. Så når jeg kommer i stallen og har lyst til å stelle, så passer de på at jeg får lov til det. At de fikser ting som gjør at jeg kan dra hjem etter alt fra en halvtime til tre timer i stallen med å være fornøyd med innsatsen jeg har gjort. Også ute på banen har hun opplevd massiv støtte i travsporten etter ulykken, og det gir inspirasjon til å stå på videre. Jeg kom på Sørlandet. Var litt sånn, kanskje litt tung i kroppen. Så kommer Renate Årlig bort til meg og liksom virkelig bare stå på. Du er helt rå. Og det gjør noe med meg, altså. Da har jeg bare lyst til å jobbe hardere. Så det er jeg glad for. Jeg har fått en utrolig støtte hele veien.